Han er der ute. Alle kjenner alle, og alle hjelper alle. Og vi er, altså det er et veldig samhold. Og også når vi har på en måte ting vi gjør, så gjør vi det i lag. Altså, Asker og Grendelag er et sånn her fantastisk grendelag som får med både gamle og unge inn i frivilligheten og gjør sånn at hele øya er med når de gjør ting. Alt av drømmeplassen er jo dugnad. Det er frivillig. Veldig masse folk som har engasjert seg. Det var jo kjempekjekt. Det var det. Og på utrolig mange forskjellige... Altså, det er jo veldig mye forskjellige ting som har vært gjort der oppe. Sant? Vi bygde jo hele det huset, og så plattingen, og så utedo, og så har vi strikket sittunderlag, og så tøfler. Og altså, det er veldig mye som har vært gjort, da. Så det er jo både de strikkeglade og de som er glad i det praktiske, da, som har blitt med. Jeg tror rett og slett kanskje det handler litt om at vi alle som bor her kjenner et slags... Altså, vi har et eierskapsforhold til øya. Vi vil liksom at det skal gå bra her ute. Det vi får igjen for å være frivillige, det er jo litt... Kanskje sånn som jeg sa i sted, da. Gleden av å gjøre andre glad. Det er jo den største gleden.